Takk, dirigenter. Gode landsmøte. Først takk for en veldig inspirerende tale fra vår gode leder. Det gledelig og kjekt å være senterpartist når en får sånne innsprøytninger vitaminmessig som en gjorde der. Senterpartiet i regjering fikk på plass det som er kalt for rassikringsmilliarden. Klimaet vårt blir villere og våtere, og raso kommer stadig på nye plasser. Det er derfor behov for en økt satsing på dette området. På onsdag var jeg i Flom og så på skadene som var skjedd der oppe etter flommen. I dag morges, når jeg kjørte til Haugesund, så hørte jeg på lokalnyhetene. Det var nye ras på nye plasser i Gjesdal. Så vårt krav må være at det der med neste års budsjett minst blir bevilget 2 milliarder. Statens vegvesen har også gjennomført en utredning om veiforbindelsen i mellom Østlandet og Vestlandet. Det er stort behov for å bedre regulariteten vinterstid over fjellovergangene og gi næringsliv og befolkningen forutsigbar og pålitelig transport mellom Østlandet og Vestlandet. E134 over Haukeli har i dag mange utfordringer og er særlig skred- og ulykkesutsett. Utfordringene øker på vinterstid og er svært krevende med mye nedbør og vind. Et resultat av alle utfordringene langs E134 er at det er periodevis stengt vei med usikre omkjøringsmuligheter og mye kolonnekjøring. For næringslivet så er avhengig av pålitelig og effektiv transport, skaper dette ekstraordinære og svekker konkurranseevne i forhold til andre aktører, både nasjonalt og internasjonalt. La oss nå få fullføre det arbeidet som Liv Signe startet når det var snakk om å nedgradere Haukeli. Senterpartiet må derfor stille seg bak den utredningen og de konklusjonene som er gjort. E134 over Rauland viser seg å være den strekningen med høyest kostnytte. Arbeidsmiljøloven står igjen på den politiske dagsordenen, og den blå-blå regjeringen ønsker å svekke samfunnets vernebestemmelser for arbeidslivet. Større bruk av midlertidige ansettelser og svakere arbeidstidsbestemmelser svekker det verdigrunnlaget som forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker bygger på. Halvt minutt igjen. Senterpartiet vil tydelig tilkjennegi at arbeidskraft er vår viktigste ressurs, og derfor trenger et sterkt lovverk som ivaretar de verdiene som har bygd opp over lang tid, og som er enestående, bærekraftige og ivaretakende. La oss slå ring rundt disse verdiene og fremleis behalde søndagsstengte butikker. Og helt til slutt, jordvern.